Ingrid, hvordan har de første dagene her med jentene vært først og fremst? Nei, det har vært veldig fint det. Veldig gøy å treffe alle igjen og ja, bra treninger. Og, så nå er vi godt i gang. Det er deilig. Kjenner det på kroppen, så det er veldig bra. For din del blir jo første mesterskapet ditt. Hvordan var det å få den beskjeden at du skulle være med til Nederland? Nei, det er jo en av de største tingene som du kan få beskjed om som fotballspiller. Da. Så det er jo helt, det er utrolig, utrolig gøy. Det blir jo rett og slett et nytt eventyr, så det er jo veldig kjekt. Ja, for du har hatt en fin utvikling det siste året, sånn sett. Kommet deg inn på A-laget, og det virker som du gjør det bra i LSK. Hvordan føler du starten din der har vært, sånn sett? Nei, den har vært veldig fin, den. Det har det. Jeg har tatt steg for steg, så veldig kjekt at jeg får lov til å være med her nå. Så er det ekstra moro at du gjør det bra på klubblag også? Ja, ja, ja. Det er veldig gøy. Det er det. Så å avslutte nå på lørdag og toppe tabellen, det er kjempegøy. Så, Selv om prestasjonen kanskje har vært litt sånn opp og ned i løpet av kamper og sånn, så har jo resultatene i hvert fall vært gode for dere. Ja, ja, det har jo det. Altså, det har vært litt sånn opp og ned da, men vi var et nytt lag og prøver å bygge det opp fra starten av. Så det blir bedre og bedre etter hvert. Det har jeg stor tro på. Litt tilbake til landslaget. Du reiser ned og møter Nederland, Belgia og Danmark. Nederland er jo vertsnasjon. Første kamp, utsolgt stadion. Hva tenker du inn mot den kampen der? Kommer til å bli fullt leven og liv på tribunen i hvert fall? Ja, det blir jo det. Men det er jo, det blir utrolig gøy da. Det blir en stor opplevelse. Det blir det. Så det trigger veldig. Det gjør det absolutt. Vi er jo på en måte en litt jevn gruppe sånn sett. Hva tenker du om sjansene for å gå videre? De er jo for så vidt store også, dem også. Ja, ja, selvfølgelig. Men ja, vi må bare trigge det og gjøre gode prestasjoner. Og så og vinne fotballkampen, så får vi se. Ja, dine egne sjanser sånn i forhold til å få noe spilletid. Hvordan føler du dem her? Og jeg regner jo med at du ønsker å spille. Ja, selvfølgelig. Men ja, jeg får gjøre det godt på trening, og ja, mer kanskje å gjøre, så får vi se.